kjære venner, har vi endelig landet på Oslo lufthavn Gardermoen. Av sikkerhetsmessig hensyn ber vi deg bli sittende med sikkerhetsbeltet fastspent. Hold stolen og bord i loddrett posisjon. Hold midtgangen og nødutgangene fri for håndbagasje samt mobiltelefoner slått av hvis du skilter med sikkerhetsbeltet er slukket. Vi ber deg åpne bagasjehyllen forsiktig, slik at ingen bagasje faller ut og røyken gjør kun tillatt når det kommer til et oppmerket område. På vegne av kapteinen og hele besetningen ombord, så håper jeg at du har hatt en behagelig flyreise med SAS og Sørlands. Vi takker så mye for nå, og håper å se dere snart igjen. Ha en fortsatt fin søndag. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo Airport Gardermoen. Until the captain turns off the seatbelt sign, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seatbacks and tables in place. Keep the island emergency exits free of cabin baggage. Mobile phones turned off until the fastened seatbelt sign has been switched off. We ask you to open over compartments carefully to prevent baggage from falling out, and smoking is only allowed in designated areas. On behalf of the captain and the entire crew on board, we hope you enjoy this SAS and Starlands flight. We do thank you and hope to see you again soon. Og som en del av SAS miljøpolitikk så får vi gjenvinning av aviser. Om du ikke ønsker å ta med deg avisen ut av flyet, så vær så snill legg den på første eller siste stedrag for papirgjenvinning med touchscreen-skjermen. Back home.